Var det noe middelaldermenneske har erfaring med, så var det døden. Da onkel Petter holdt en liten tale ved kistas far i kirka, så fortalte han at han var veldig på sykehuset og sett om den. Men han fikk ikke lenger noe kontakt med en far, for han har, som en Petter sa, begynt å løse for tøyningene. Ikke vær lei deg, bror, ikke vær redd. Ingenting skjer som ikke har skjedd. 10 000 ganger før. For mennesker er som mennesker er. Drifter og drømmer, savn og begjær. Vi fødes, vi lever, vi dør. Så skål for vår fødsel, vårt liv og vår død. Vår daglige mat og vårt daglige brød. Skål for den evige vi. Ingenting skjer som ikke har skjedd.